Hallo, og velkommen til en ny oppdatering her på Færøyene. Og i dag så er det torsdag, og vi har fått treningsfri i den anledningen at det er landslagspause. Og da er det mange som skal av sted og se den matchen, og se vår stjernespiss Clement Andrason Olsen. Se om han kan senke Sverige her borte, så... Da tenkte jeg det passet bra å ta dere med på en liten tur ut og vise dere hva jeg bruker mye av tiden min på her borte når jeg faktisk ikke spiller fotball. Og med det så går turen ut i naturen, og i dag så tenkte jeg å ta meg en tur til Tórshavn, hvor landskampen er senere i kveld. Og i den anledningen så passer det også fint å ta noen bilder og fly litt med dronen og alle de greiene der. For de som ikke har fått med seg det, så er jeg jo blitt ganske interessert i kameragreier og naturgreier og ta bilder av alt mulig dildal. Så får vi se om Clement skårer mål mot Sverige i kveld. Åh, jævlig. Satser på det. Du ser så er det kanskje ikke de aller beste forholdene å drive og fly drone i. Det regner som bare det her nå, så skal vi se da hvordan det ser ut her, om du ser noe som helst i det hele tatt. Ja, det er jo ikke veldig mye å drive og skrive hjemmet om, så ble nok mest sannsynlig en skikkelig bomtur, så da tipper jeg vi bare tar turen rett inn til Tórshavn med en ordentlig god biffmiddag før det blir landskamp senere i kveld. Ja. Sånn er det noen ganger. Ja, for de som er interessert i natur og litt landskapsgreier og sånn, så fikk jeg tatt det bildet her i dag. Og hvis du vil se litt mer landskapsbilder og natur og sånn, så lager jeg en Instagram-side hvor jeg poster litt mer bilder og slik, så bare sjekk ut det. Og med det så tenker jeg vi faktisk stikker og spiser litt biff. Nei. Da har vi ferdigspist med burger, og det ble for øvrig burger i stedet for biff. Så bare lurer jeg på, Jan, har du satt noen odds i dag? Her, skal vi se. Jeg har for øvrig satt penger på både Sverige og Færøyene. Det kan jo da også sies å være fasiten. Blir det Færøyene seier, eller blir det tungt mot Sverige? Ja, det blir tungt. Ja. Så får vi bare vente og se. Så er det en liten kaffe bare før match etterpå. Så får vi se om vi klarer å yppe på oss noen bråk mot noen svensker. Nå kjører vi. Ja, bare for å presisere det, så holder jo jeg selvsagt med Færøyene. Jeg håper de kan være med å hjelpe Norge i kvaliken, så går vi forbi en svensk pub her nå. Så skal vi se om det er noen som har noe å si om matchen i kveld, så får vi se hva de tenker. Hæ? 3-0. 3-0? Ja. Ja, så dere tror det blir 3-0 i dag? 4-0. 4-0? Til Sverige. Ja, til Sverige, ja, så klart. 5-0! Oi, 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 oi! Ja, så vi er svært optimistiske her i dag, da, altså. Ja, det er vi absolutt optimistiske. Ja, men dere får ha lykke til på match i dag. Takk, det samme. Så, ja, takk for det, ha det. Det var klar tale fra svenskene. 5-4, 6-0. Ja, det er showbest i defense. Ja, vi får noe se. Det er jo store favoritter, Sverige, men som sagt, jeg har satt en liten bong på Færøyne-seier, så vi går for Færøyne-seier. Thank you.
matchen ferdig, og det ble som svenskene forutså, 4-0. Det kunne fort ha blitt mer også, så det var en svak forestilling av Færøyene nå, men ja, det var vel ikke helt uforventet heller, så jeg er vel ikke fornøyd med det, Jan. Nei, det er vi ikke. Ikke bra innsats. Men, sånn er fotball. Da er det ikke noe man får gjort noe med det. Da er det bare å fyre opp bilen og kjøre hjemme og trene i morgen. Ja da. Da. Nei, med det så tenker jeg vi avslutter dagens vlogg og sier sortkjast i neste oppdatering.